framtiden som et spann med her i mjølken. Den ene mannen svetter og rører og tjener til det blir smør. Som Otto, for eksempel. Den andre mannen vil heller gi seg og søle da han melker og gråter hele natta. Som Georg, for eksempel. Men jeg er som en pusekatt. Jeg bare skummer fløyta. Bare skummer fløyten? Riktig. Men hva da? Han som du ler? Skummer fløyta med meg. Ser du en verden åpne seg? Kjenn på din egen fjerne tunn. Kan du forstå den, hva kroppen sier? Vet at du skal bli såret. Du skal bli mitt sånn. Vet at du skal bli sånn. Vet at jeg skal bli din kross. Å, Gud. Å, jeg vet. Når vi ser tilbake om 30 år, så kommer du til å huske denne kvelden som utrolig vakker. Det er i mellomtiden. Ja. Hvorfor ikke? Da jeg kom til ettermiddag, så tenkte jeg at vi bare skulle prate. Så angrer du på at vi... Nei! Jeg elsker deg, Hansen. Som jeg aldri elsker noen. Skulle bare mangle. Vet at jeg skal bli såret. Vet at jeg skal bli ditt sår. Vet deg i hvert. Don't